Claro, que não. Å, herregud! Hva skal vi gjøre? Vi må finne ut av dette nå! Ja, noen innspill? Kødder du med meg? Det må være i neste vei, eller? Veldig bra observert, Frank. Det må være en av de linjene. Veldig bra. Ja, men dere kjenner ordtaket pick red and you're dead? Nei. Ikke. Jo, selvfølgelig. Pick red and you're dead. Go green, have a jelly bean. Jelly bean. Det har du på nå. So what? Det er bedre enn hva dere to idioter har kommet med. Så jeg bare hatt en avbiter. Nei, men se her, ja. Whoop, do. En avbiter. Ja. Det var den røde ledningen. Skal du ha øl? Ja. På bomba. Godt operert, godt operert. Kødder du med meg? Det må være en av disse veierne. Ja, bra observert. Det må være en av de på bomba. Jævlig bra det. Jeg var en kukkleppe. Jeg har til. Det var en kukkleppe. Å, herregud! Hva skal jeg gjøre? Vi må finne på... Jeg har bare hatt en... Faen, jeg må ha litt annet. Jo, selvfølgelig, det kjenner uttrykket. Gupp. Da, og så... Hahaha! Det er ubrukelige faen! Ja, men hva skal jeg ha? Skal du ha øl? Ja.